Her mitt grønnsaksbedprosjekt i år. Jeg har drevet med no dig de siste årene, og på grunn av at vi ikke har bare vanlig plan, men bor på en eks-dyrkamark med masse kveke, så er det kjempevanskelig å få dekk til godt nok så det ikke vokser gjennom. Spesielt i kantene av bedet har jeg vært plaget med at det kommer opp. Så derfor har jeg grevet en grøft, eller jeg har ikke grevet en grøft, Benjamin har grevet en grøft. Så jeg har lagt veiduk faktisk, og brettet ned i grøfta og et stykke inn i beddet. For at det ikke skal komme fra kanten, så har jeg akkurat begynt å fylle i. Det er sånn grus som er igjen etter at vi sol og sand til leirepusset veggene. Jeg skal ha sånn i grøfta. Og veiduk innerst, så kommer det i hvert fall ikke fra kantene, så spørs det om man får det tjukt nok på beddet. Nederst har jeg lagt halm, håpet det er tjukt nok lag. Noen plasser har jeg lagt papp i tillegg. Dette er hestemøkk, som er fra i vinter. Som er tjukt lag oppå. Dette er litt en jobb, det er så stort et bedd. Ja, det skal legges enda tjukkere lag. Også det der er jorda fra pallekarmene, som er en blanding av kompostert hageavfall, matavfall, hestemøkk, tang, leire, ugress, forskjellig. Så det er fin jord. Den skal jeg ha på toppen på en del av bøddet. Nå har vi fått et nytt lass med vinterens hestemøkk og høy utover hele. Og så har jeg satt potet under halmen der. Aspargespotet, den er veldig god. Her er det planta forskjellige spiselige blomster, forskjellige typer kål, blomkål, brokkoli, rødbete, mangold, ja, løk. Reddik, gulrøtter. Her har jeg plantet litt sukkererter, solsikka og Hokkaido har jeg aldri prøvd før. En slags squash. Og så blir det et eller annet her som jeg ikke har bestemt meg for enda. En del gulrøtter i hvert fall. Så får vi se hvordan dette prosjektet blir. Da er jeg endelig ferdig. Og jeg plantet potet på hele denne delen. Og lagt økologisk gammelt høy på toppen. Og så laget denne kule stjerna. Og der har jeg ett lag nederst med papp, og så et lag med høy. Et lag med kompostert hestemøkk. Og så et lag med kompostert høy. Og så høy på toppen. Og jeg har sådd faktisk noe veldig kult på to stykker som jeg aldri har prøvd før, og det er sopp. Sopp på to, og så er det løk og gulrot i en salig virvar på de andre. Alvin! Hei! Og så tagetes. Her og der. Og til det skåler vi med vannkefir. Veldig fornøyd. Og fruen til de her blomsterne fikk jeg fra venninne, fra hennes økologiske hage. Det er for så vidt alle blomsterne jeg plantet er fra mine venninners økologiske hager. Og det synes jeg er så utrolig kult. Ikke sant, Alvin? Ikke sant, min lille økologiske permakulturbaby? Som krabber rundt og spiser gress og jord og sand og får et fantastisk immunforsvar. We like it. The natural way.